think that look tells the story. Bruins fans, many of them who have already exited into the night, are shocked. Counting the seconds down in St. Louis, because after 52 years, the St. Louis Blues have won the Stanley Cup. I can't believe it. This is not a dream. Sorry, Markus. Vi har nettopp spilt inn to episoder av Høy Kølle. Vet ikke om de noensinne blir publisert. Den første blir i hvert fall ikke det. Den andre tror jeg kanskje vi kan leve med, men ettersom det nå er 01.00 natt til torsdag, og du legger oss over, så føler jeg nesten at jeg må spille en episode uten deg. Mitt navn er Roy Kvatningen. Dette er Høy Kølle, og vi har breaking news. Tipper at noen av dere kommer til å høre dette og ikke vite hva nyheten er. Fordi sent onsdag kveld så kom nyheten, og det startet med at Mike Babcock fikk en SMS fra Toronto Maple Leafs president Brendan Shanahan, hvor han ble bedt om å møte ham på hotellrommet i Arizona. De skal spille kamp der natt til fredag. Babcock skjønte umiddelbart hva det gjaldt. Han har fått sparken fra trenerjobben i Toronto Maple Leafs. Og det må jeg innrømme at det kom litt overraskende på. Selv om det har vært snakket om det, så faktisk i den episoden, den første episoden som Markus og jeg spilte inn tre timer før nyheten sprakk, så spurte Markus meg om jeg trodde at Babcock kom til å få sparken, og jeg svarte at jeg tror det kommer en stor trade først. Fordi hvis Babcock forsvinner ut fra Toronto, han har på en måte vært lynavlederen for Kyle Dubas, manageren der, den unge manageren der. Babcock har vært lynavlederen, han har fått all kritikken, han har tatt den, stått rakrykket. Nå som Babcock er sparket, så er det ikke den nye coachen som får kritikken først og fremst? Da er det Kyle Dubas som må stå i det. Så nå får ligans nest yngste manager en enda tøffere jobb. Så det er en modig beslutning, synes jeg. Sheldon Keefe tar over. Vi skal snakke mer om han etterpå. Først gjør oss ferdig med Babcock. Det er ikke synd på Mike Babcock, bare så det er sagt. Han signerte for 4 år siden en 8-årskontrakt, verdt 50 millioner dollar, over 400 millioner kroner, litt avhengig av dollarkursen. Den var vel litt over 8 den gang. Den er jo over 9 nå. Så 400-450 millioner kroner, og han har jo igjen halvparten av det, og de pengene er han sikret uansett. Så han sitter pent i det. Han trenger ikke å ta flere trenerjobber. Han kan ta så lang pause han vil. Det blir interessant å se om han dukker opp. Han kommer til å få masse tilbud. Om han velger å ta det, hvem vet. Kanskje han kjører en Joel Quenneville og reiser rundt på ferie og står på ski og koser seg resten av sesongen før han får trangen til å coache igjen. Hvorfor Babcock fikk sparken er jo et annet spørsmål. Toronto og Maple Leafs har åpenbart skuffet denne sesongen. Nå spiller jeg inn det i det kampene natt til torsdag starter, så tabellen vil jo se litt annerledes ut når dere våkner og hører dette. Men før torsdagens kamper ligger Toronto Maple Leafs på 6. plass i Atlantic Division med 22 poeng på 23 kamper. Bare 3 poeng over Ottawa Senators faktisk, som alle tippet i bunnen, og som jo ligger ganske tett på bunnen. Rett nok så er det bare 2 poeng opp til slutspillplass, men sesongen har vært en skuffelse. Toronto ligger an til å ende på 78 poeng, som er et godt stykke unna slutspillterritorium, og laget har 6 strake tap. Timingen er litt overraskende. Det hadde kanskje gitt mer mening å vente i 4 dager. Toronto spiller nå borte mot Arizona, og så borte mot Colorado lørdag. Og så har de 3 hviledager før det er hjemmekamp mot Detroit og 2 matcher mot Buffalo. Bortekamp mot Detroit, sorry. Og 2 matcher mot Buffalo. Detroit og Buffalo, Buffalo er jo fritt fall, så det ville vært en mykere start for Sheldon Keefe enn bortekamp mot Arizona og Colorado er. Men Shanahan og Dubas følte åpenbart at de ikke kunne vente lenger.
Nå synes jeg det drit kjedelig å spille en podcaster alene. Ikke så glad jeg hører meg selv snakke, selv om det sikkert virker sånn innimellom. Så jeg får legge ned et par lydklipp her. Først så kan dere få høre hva Elliot Friedman i Sportsnet tror ble avgjørende for at Babcock ble sparket. Nemlig det fæle tapet for Pittsburgh forrige helg, hvor Toronto tapte 1-6. Her Elliot Friedman. I believe that game in Pittsburgh on Saturday. I don't know if you guys watched, and shame on you if you didn't watch Hockey Night in Canada on Saturday night. I was working it. But, yeah, they got, oh, of course, right? Of course, right? I know Riccio wasn't working. No, I don't do anything on the weekend. Yeah. That's right. But, you know, like, that was the kids, Cascasuo's first NHL game, and they completely got destroyed. And hey, they're not the first team to go into Pittsburgh and get their asses kicked, but the way it happened and the way it's been going, you can see the team just didn't have pushback anymore. And it was time. And I think they felt it was time. And I really think now watching that game on Saturday night, I wouldn't be surprised if the decision was basically already made. Yes. Pierre LeBrun i The Athletic har allerede fått tak i Mike Babcock. Det er ganske imponerende. Som journalist så må jeg bare ta med hatten for det. Det vitner også litt om hva slags type Mike Babcock er, som tar telefonen rett etter at han har fått sparken. Men Babcock sier i hvert fall til The Athletic, I thought we did an amazing job taking the franchise from where it was to where we had 100-point seasons. We set franchise records, if I'm not mistaken, got into the playoffs. I'm disappointed, but we didn't have the start to the year we wanted, and that's on me. I want to thank the fans, I want to thank the media, I want to thank the city. It was spectacular, I loved every second of it. And I wish the new group of coaches nothing but success. Morgan Riley has been there the whole time. I can't thank him enough. All the players I got an opportunity to coach, it's been fantastic, and I wish them nothing but success. Babcock sier også at han virkelig mener at alle managere bør få sjansen til å velge sin egen coach. Og det jo også et poeng det allerede snakkes mye om i Nord-Amerika. Det var ikke Kyle Dubas som ansatte Mike Babcock. Brendan Shannon ble hentet inn som president. Kyle Dubas kom inn som assistentmanager under Lou Lamoriello. Men før faktisk manageren ble ansatt, så ble Babcock hentet inn av Brendan Shannon. Og de to har jo litt forskjellig syn på hockey. Toronto sier i sin pressemelding følgende: Today, we made the decision to relieve Mike Babcock of his coaching duties and named Sheldon Keefe our new head coach. Over parts of the last five seasons, Mike has played an integral role in changing the direction of our franchise. Mike's commitment and tireless work ethic has put our organization in a better place, and we are extremely grateful and appreciative of the foundation he has helped us build here. Fem sesonger. 173 seire, 133 tap, 45 tap i overtime. Toronto kom til sluttspill de tre siste sesongene. Kom seg aldri ut av første runde. Siste par årene så var nok det ganske skuffende. Så er spørsmålet, hvor mye av skylda har Mike Babcock da, kontra for eksempel Kyle Dubas? Og dere som hører mye på podcasten vet at jeg er glad i analyser av avansert statistikk, tall, data. Og selvfølgelig derfor også synes jeg det er veldig gøy med en ung manager som Kyle Dubas og også John Shaka i Arizona. Og Babcock er en eldre trener, ikke helt gamle skolen, synes jeg, for han har vist vilje til å tilpasse seg og utvikle seg. Men i det tilfellet her så synes jeg kanskje at Kyle Dubas må ha vel så mye ansvaret. Selv om
Babcock har gjort en del grep som kritikkverdig. En ting som jeg husker akkurat nå er behandlingen av Jason Spezza, som signerte en ettårskontrakt for 700 000. 36-åring som var en av ligans beste offensivspillere i en årrekke. Han har tjent veldig mye penger og nå kommer hjem til Toronto for å prøve å vinne Stanley Cup og tar minstelønn og er innstilt på å krige i tredje fjerde rekka. Og Babcock gikk ut før sesongstart og stilte spørsmål ved Spezzas motivasjon. Veldig merkelig greie. Så, sånne ting kan påvirke en spillergarderobe. Hvis min trener uttalte seg sånn om en respektert lagkamerat jeg hadde, så hadde jeg stusset litt på hva treneren driver med. Merkelig personalbehandling. Babcock vil kanskje si at det har fungert, for Spezza har ikke vært den mest skuffende spilleren i Toronto denne sesongen, for å si det mildt. Men Dubas hentet jo også inn bekker som ikke helt ligner på Mike Babcock-typen. Babcock er veldig begeistret av Roman Polak, for eksempel, som er sendt ut, som ble sendt ut to ganger, tror jeg. Ikke arrestere meg på det. Cody Ceci har kommet inn. Tyson Barry har kommet inn. Ron Hainsey har forsvunnet ut. Det er ikke helt... Det er mye ferdigheter, det er mye teknikk i Toronto-laget, ikke så mye grit. Det er ikke så mange Thomas Holmstrømmer her, det er ikke så mange Johan Franzener. Og så har jo heller ikke Babcock fått en anstendig backup-keeper å jobbe med. Dubas valgte jo i fjor å satse på Garrett Sparks i stedet for Curtis McAlinney, og det virket forståelig den gang, ettersom Sparks dominerte fullstendig i AHL. Men det var bak et veldig bra AHL-lag. Toronto pøser inn penger i AHL for å gi talentene sine gode omgivelser og proffe medspillere, og sjansen til å få sluttspillerfaring, og gjerne mye sluttspillerfaring. Sparks falt igjennom, mens McAlinney så ut som en superstjerne i Carolina. Denne sesongen så har de satset på Michael Hutchinson. Det har ikke fungert så veldig bra. Han har spilt 6 kamper, han har 0 seire. Han har 87,9 redningsprosent, 4,44 innsluppende mål per kamp. Og som dere hørte Elliot Friedman snakket om, Kasimir Kaskisuo fikk jo den kampen mot Pittsburgh. 6 baklengsmål, 84,2 redningsprosent. Babcock har ikke fått hjelp der. Så, ja. Sånn spillerstallen til Toronto er konstruert, så synes jeg det ligner vel så mye på Kyle Dubas sitt ansvar som Mike Babcock, selv om han har ikke fått andre ting til å funke så bra heller da. Hvis vi ser på for eksempel powerplay prosent, så er Toronto nummer 18, og det er jo lavt når du tenker på at de har Austin Matthews, John Tavares, Mitch Marner. Nå har jo Tavares og Marner vært litt skadet da. Penalty killingen er jo tragisk. Den er blant den dårligste i NHL, 73,1%, 27. plass i NHL. Så han har ikke fått det beste ut av det, Babcock, det er ikke noe tvil om det. Og så er det en ting jeg fremfor alt mener Kyle Dubas måtte ansvare for da. Og det startet med William Nylander, og der kan vi høre først Brian Burke snakke litt om det. Brian Burke er tidligere manager i NHL, Anaheim, Vancouver, og nå ekspertkommentator hos Sportsnet. Well, I think this is his vision, this type of team, and I think Mike Babcock shares that vision because he was a Greenpeace guy in Detroit too. And I think Shanny shares that vision, and he was a hard-nosed player.
And I've had this conversation with him. I said, how do you, Brendan Shanahan, watch this team play the way you played? So I think it is Kyle's vision, but that doesn't mean you had to give Nylander what you gave him, $7 million right. for your sixth best player. And then that overpayment continued with Austin Matthews, and then it continued with Mitch Marner. So you're talking about somewhere between $3 and $5 million that was spent. You could have the same dream roster that Kyle wants, but you could have it at $5 million less and spend that money on a defenseman. So when you've got four guys making $40 million, and not one of them is a goaltender, and not one of them is a defenseman, you're in trouble. You're in deep trouble. And again, this is not piling on. I pointed this out at the time. I said, you've got to get Nylander at a good number. You got to kick his ass till his nose bleeds, and then you got to fight those other two guys. And instead, they just rolled over, paid them all the money they wanted, and now they've got a problem. Og her jeg helt enig med Burke, selv om jeg egentlig mener at det startet allerede med John Tavares. Tavares selvfølgelig en strålende spiller, men og som jeg har snakket om flere ganger I podcasten, når du jobber I en bedrift, og et NHL-lag en bedrift, så påvirker lønna og lønnsøkningen til enkeltpersoner, påvirker hva andre får når de skal inn I lønnsforhandlingen senere. Det bare sånn verden skrudd sammen. Selvfølgelig ser man I NHL gjerne på tilsvarende spillere, tilsvarende talenter eller tilsvarende kompetente spillere I andre lag, alder og så videre, målproduksjon. Men når John Tavares kommer inn på 11 millioner, og det viser seg at Austin Matthews og Mitch Marner ikke så langt unna hans nivå, så får det ringvirkninger da. Tavares signerte en kontrakt på 11 millioner, og så var det William Nylander sin tur. Som Brian Burke sier, så han kanskje den sjette beste spilleren, sjette beste forwarden. Og han får 7 millioner, 6,96 for å være pinlig nøyaktig. Det mye for en som ikke har vist all verden I NHL enda. Og Matthews åpenbart bedre. Han ung, og han skårer mest mål. Så kommer han på 11,6 millioner per sesong. Og da får vi det vi fikk med Mitch Marner. Og da ender han opp på 10,9 millioner. Og da har du 23, 30, 41 millioner bundet opp I fire forwards. Og da sitter du der da med halvparten av bekkene dine på minstelønn nærmest. De har jo også Cody Ceci til et år, 4,5 mil. Og det Kyle Dubas sitt ansvar. Det ingen andre. Så dette blir interessant, fordi nå det ikke Mike Babcock som lynavleder og tar imot kritikken lenger. Nå kommer det til å være Kyle Dubas. Nå har Dubas fått den coachen han ville ha, Sheldon Keefe, som får sin første jobb som trener I NHL, og det ikke mange som kommer inn I NHL med hans merittliste, da. Han var den naturlige arvtakeren, og han Kyle Dubas sin mann. De har jobbet sammen før på juniornivå I Sault Ste. Marie, hvor begge gjorde en fremragende jobb. De siste fem sesongene, eller de siste fire, pluss starten av denne sesongene, har 39 år gamle Keefe vært I Toronto Marlies. To ganger så har laget hatt den beste grunnserien av alle lag I AHL. De vant Calder Cup-mesterskapet I 2018, og Toronto har 10 seire og ligger på førsteplass I divisjonen sin den sesongen her. Så Keefe en veldig spennende trener. Han en trener etter Kyle Dubas sin smak, og med tanke på at spillerstallen bygd av Kyle Dubas, så det jo naturlig å anta at den passer bedre for Sheldon Keefe enn den gjorde for Mike Babcock, så det blir spennende å se, men det ikke lett å komme inn og være Sheldon Keefe her heller, altså. Det Toronto, det det laget I NHL med størst trøkk rundt seg. Og hører du på radioprogram og sånt I Kanada, så det jo nesten bare Toronto det handler om. Så dette blir en utfordring.
Men for Keefs del så det Kyle Dubas som kommer til å måtte svare på de kritiske spørsmålene fremover. Og stiller jo trenere selvfølgelig opp etter hver kamp, da de øker managere. Men Keefe kommer nok til å være skjermet fra kritikk ut denne sesongen, og sikkert godt stykke ut i neste, mens Dubas må svare for seg. Og hvis ikke Toronto kommer til slutspill nå, så har vel Brendan Shanahan bare en mann å klandre, og det Kyle Dubas. Så dette blir gøy å følge med på. Og takk for at dere holdt ut med meg, og nok en gang, Markus, sorry, men det blir litt dumt å slenge til en episode hvor jeg tror at Babcock ikke får sparken, når han allerede har fått det. Uansett, takk for følge, vi høres igjen.